I dette tipset skal du få se hvordan du laster opp egendefinerte emojis, giffer og reaksjoner i Teams. Ja, nå kan du laste opp egne reaksjoner i Teams-chatten når du svarer på en melding fra en kollega. Så ikke gå glipp av denne. Følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du laster opp dine egne custom emojis i Teams. Ja, nå har du endelig fått muligheten i Teams til å svare på meldinger i Teams med dine egne morsomme giffer og emojis. Som alltid er det enkelt å få til selv. Men det er en liten ting du bør være klar over før du setter i gang kreativiteten og krydrer Teams med spennende reaksjoner og emojis. Bare se her. Du kan starte med å åpne opp Teams slik som dette. Pass på at du klikker her inne i chat-delen i Teams. Men før vi setter i gang med å laste opp emojis, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Nå kan du starte med å klikke her på emoji-ikonet. I neste omgang velger du emoji som du finner øverst i det nye vinduet. Helt til slutt velger du ikonet med organisasjonens emoji her nede til høyre. Ja, så er du nesten klar. Da er turen kommet for å laste opp din emoji. Som du ser ligger det allerede noen ikoner her inne. Nå klikker du her på pluss-ikonet, slik som dette. Nå gjenstår det bare å bla rundt på PC-en til du finner mappen og bildet du vil bruke. Bildefilen bør være PNG, og systemet hjelper deg ved å kunne vise de bildefilene som kan brukes. Her kan du finne på noe morsomt på nettet som du liker å laste ned på forhånd. Klikk på bildet når du er klar. Nå gir du et navn til emojien din, slik som dette. Jeg kaller den for fredagstips. Ja, det blir bra. Her like under får du en fin forhåndsvisning på hvordan emojien vil bli seende ut i chatten. Smart, så ser du om den ser bra ut. Helt til slutt klikker du her på legg til emoji. Men hei, stopp! Ikke klikk på den ennå. Vær oppmerksom på at når du laster opp en emoji, blir den synlig og kan brukes av alle i bedriften. Så det kan være litt lurt å være litt forsiktig og ikke bli for morsom. Bare tips. Når du har lagt til emojien, så ligger den her klar til bruk for, ja, du gjettet riktig, hele organisasjonen. Da gjenstår det bare å sette den inn i en melding, slik som dette. Søk etter navnet på emojien, så er det lettere å finne den igjen. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.